Rødhette og ulven. Han åpnet døren, gikk rett bort til bestemors seng og slukte henne i ett en. Det fordi jeg skal kunne ete deg bedre, sa ulven. Derfor tok han kniven sin og skar opp magen til ulven. Der ulven var så trøtt at han ikke merket noe. Ikke engang at Rødhette og nå var alle glade. Jegeren fikk ulvepelsen med seg og jeg skal aldri mer gå vekk fra stien når jeg har lovet mor å la være, sa lille Rødhette. Snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute.